Hei igjen, folkens. Velkommen til mine fiskeflur I Bluesman Kevin. Jeg drekte meg kvalm på kaffe I dag, så jeg orker ikke tanken omtrent på det. Så det får bare være. Musikken I dag, Albert Cummings. Mye bra, mye bra. Fluer. Jeg drev opp morgendag og surra med CDC. Jeg gjerrig på CDC-en min. Så jeg noe på internettet her for stund siden. Litt forskjellig bruk av CDC, og så har jeg gjort det før også, men nå testet jeg å binde en Comparadon type ala med bare ei CDC-fjær. Funker knall, og så krok. Det Arex FV502, krok 16 eller 18, eller begge to. Haletråd. Det Microfibets brune Semperfly, og bruker bare vanlig dem vi har brukt før, med Faustbuktei. CDC-en, det ganske lange fjær, jeg har sånn 4-5 cm, naturlig. Dubbing, det kapok. Jeg har brukt det en del før også, men en periode uten, men nå, det flyter så jævlig. Den ligger I flua, ligger I badet, har druknet den flere ganger, den ligger og flyter og flyter og flyter. Jeg blander den som heter Marginata og svart. Jeg dubler dem, det litt sånn... Mye jobb å blande dem, men det går. Bare ta det litt med ro og ta litt av gangen. Så blir det helt super mix. Bindetråden. Det 12-0. Semperfly Voxa, den som heter Mocha Brown. Ribb, samme tråden. Da bruker jeg bare den som heter vanlig brun som ribbing. Det blir veldig fin sjattering med den mørke brunen den lyser over. Ser ganske naturlig ut. Også til å splitte haletrådene med. Bruker jeg en mørk 6-0-tråd. Andre 12-0, og denne 6-0. Det vel det. Og materialer, tror jeg har fått med. Ta mer om disse materialene etter hvert, når jeg får komme mer inn I det, og alt levert. Så skal jeg gå gjennom mye mer av dette her, så når det kommer ting, mer ting I butikkene også. Men dette gull. Dette morsomt. Materialer og utstyr gøy. Om stund så skal jeg lage film på den der keramiske dubbingraka. Jeg bruker den mye når jeg lager ekorndubbingene mine ut fra skinn. Så det skal vi lage en egen liten sak på når vi binder en nymfa et eller annet slag eller et eller annet den nærmeste fremtid. Og så skal vi lage en nytt system I år. Dette blir drøyt. Hvis dere ser den svære haven der borte nå, ser bildet nede nå. Så skal alt inn I dette her, I den hovedboksen, og så skal jeg ha tre bokser, pluss de små myrannboksene. Så bare skifte ut disse. Dette blir helt gull, dette. Skal vi se nå. Skal jeg lage litt sånne forskjellige brett på... Ha noen på... Tidlig på den, litt for elv. Jeg har laget litt forskjellige brett, så jeg bare kan skifte ut. Så dette spennende. Ellers om dagen, jeg går bare rundt for meg. Jeg driver nå, alt av marginater ferdig. Nå driver jeg med vestpartien her, et par dager igjen. Jeg blir bare sur nede her. Marginater igjen, og så har jeg jo testet, kan se bildet nede nå igjen. Leatherman med syntetisk påfugl. Dette drittøft. Så jeg blandet noen nye dubbingblandinger til Vingosmavrus, og så jeg bindt en hev med marginata, så marginata, hvis jeg kommer ut for noen gode forhold for det I år, så jeg godt skudd. Ok? Han sier det bikkjer. Saga sover, ligger og promper noe fryktelig. Bamsi, fullstendig faen, ligger og sover på sofaen. Hun krabber inn I buret sitt. Nei, men ok. Da blir det jamt med filmen fremover. Så da setter vi bare I gang. Ok, da starter vi. Da skal jeg prøve å se litt. Da begynner jeg med Mørke tråden, Mocha Brown, sånn, begynner fremme, jobber meg dit omtrent, sånn, så hvor ble det da tre stykk, kan må bruke bare to microfibets på den da, disse fluene her, men jeg liker å bruke tre.
Om det har noe å si, sikkert ikke en dritt. Sånn, der kløpper jeg igjen. Ligger du der? Dette burde jeg klare gjort på forhånd. Men hadde jeg gjort det? Nei. Sånn. Så en til der. Kløpper jeg dem litt i forskjellig lengde. Oi, det forsvant igjen. Så det er litt lettere å få tak i. Eller justere. Der. Sånn. Og du bort dit. Så fukter jeg fingeren. Tar jeg opp nummer to. Liner den opp der. Legger de to. Fukter jeg fingeren. Tar opp nummer tre. Men hva er som hva er da? Ørnesynet. Der. Der vet du. Tre stykk. Den lengden der omtrent. Passer på at tråden er flat nå. Nå spinner jeg litt her. Se. Spinner rekte vei solbær. Der. Der er den passet. Har den litt mot meg. Prøver jeg å få den midtere. Sånn. Der. Og hvis du ser nå, når jeg skal ned med tråden igjen, så er det litt spinn inn. Så da låser jeg den opp. To ganger. Sånn. Så går jeg meg litt bak. Så sprer vi igjen, men er glad. En den veien. Og en den veien. Kan dere godt bare binde, sånn som jeg har gjort noen ganger her også. Og splittre med bindetråden der. Men jeg tar frem litt 6-0. Mokka Brown. Oppunder. Tar den ganske stramt der. Sånn. Disse sitter veldig godt også. Kommer jeg frem hit. Kløpper jeg alt faenskapet. Sånn. Så. Resten av tapperinga skal vi gjøre. Og feste inn ribben. Jeg synes det er grisefint. Med litt ribbing, men jeg bruker, eller spesielt generelt også. Når jeg bruker bindetråd som kropp, der blir det mye til vind. Da spinner vi inn. Der er den flat. Da gjør vi enten forsiktig rundt sånn. Ser du det? Hvis det er litt spinn inn da, så går det gærent. Flater vi den igjen. Der. Legger den inn. Trekker. Jobber vårs. Bak her. Den har tatt seg en tur på ville veier. Sånn. Sånn. Så skal du ligge her. Sånn. Det er fælt da. Der. Så javne tørn frem igjen. Dit. Flater tråd. Går litt ned. Inni der. Så jevnt frem. Frem til dit omtrent. Sånn. Ser for høvelig greit ut. Så fukter jeg fingeren. Oi, sånn. Der ble det. Fukter jeg fingeren litt, så tvinner jeg den litt. Ribbinga. Gjør ikke noe om man har flat, så nå. Sånn fin shattering. Der. Sånn. Låser. Sånn. Det står dere fint. Så. Skal vi ta en CDC-fjær.
finne her som er høvelig bra. Dette burde jeg jo gjort på forkant. Skal vi se om vi finner noe nede her. Helt ferske fjær. Men jeg kommer til å utriste en gang. Den var litt for lodden. Her tenker jeg. Her har vi finnet jeg som er ordentlig. Sånn. Tar jeg bøsset bak. Så bare har denne her. Så revasjerer jeg den. Sånn. Flater trollen min. Det var litt vel mye. Der omtrent. Binder jeg deg inn. Der, tenker jeg. Sånn. Der. Sånn. Hekkelklemma. Så får vi alt bakover. Sånn. Javne tørn foran av hverandre, ikke krysse opp av. Innatt hverandre. Sånn. Snart ferdig. Saga ligger under bordet. Nå har jeg sleppt deg skikkelig saga da. Sånn holder det. Der. Låser. Sånn. Binder ned litt her. Sånn. Så. Tannbørsten fra krigen. Få alt opp. Og cirka likt på hver side. Der. Sånn. Fukter jeg fingeren litt. Dere skal kanskje på andre siden. Sånn. Dubbing nål. Her. Det er greit. Sånn. Legger jeg en tørn inn under der. Jeg har en der. Drar den litt inn her. Ups. Come on. Siden der. Sånn. Der. Helt inntil. Sånn. Sånn. Så de små utstikkerne her. Fjerne. Sånn. Så tar jeg bare og splitter dem opp sånn. Tar jeg cirka halvparten. Legger jeg bare tråden. En gang mellom der. Du synes nesten ikke. En gang mellom der. Du får litt spredning på dem. Der. Der er jeg. Sånn. Binder jeg ned litt av dette her. Går jeg foran og bak. Sånn. Så klipper jeg vekk deg. Der. Sånn. Der. Kan du få stå der. Sånn. Da tror jeg at jeg er helt inni der. Der. Sånn. Så. Kapok. Her skal du da beslite, altså. Ta bare en sånn små flak ut. Sånn. Der. Bittelitt, eller skal ikke mye på. Sånn. Det flyter så sykt. Den ene jeg bandt i stad. Den ligger i koppen enda. Flyter som en dupp. Sånn. Legger fra seg det. Så.
det der. Sånn, jeg holder fram. Der, ser vi det? Tok jeg bare en runde bak vingen. Bitte litt mer foran. Der. Det holder det. Så vi lager et fint hue. Sånn. Ja. Vi finish. Sånn. En til. Og birdie, nam-nam. Så. Samle disse her. Da er det viktig å ikke lage den for kort. Kløpper jeg skråt nedover. Sånn. Kan ta litt mer skråt der. Sånn. Der. Nå. Der har vi den. Da er den. Jeg ble fornøyd med den. Jevn toraks. Fin tappering. Dette kommer til å bli svelget rått. Der har vi den. En Vestpartina CDC Comparadona et eller annet slag. Da ønsker jeg deg bare lykke til, så ses vi igjen. Takk for meg.